Ja, da det klart for ny video. Nå fra svømmestevnet, som var forrige helg, Trøndersvøm. Et helt sinnssykt stort stevne. Det var over 3 dager. Det var i Pirbadet, som var her i byen. Det var vilt gøy stevne. Jeg koset meg masse. Jeg perset jo på alle øvelsene, nesten bortsett fra én. Så det var jo megabra. Jeg skal gå gjennom litt de øvelsene jeg er mest fornøyd med. Og ja, nei, som sagt, jeg har aldri svømt så fort før, så det var jo helt vilt gøy. Det var også spesielt kult å få lov til å svømme med folk fra andre deler av Norge, som er like gamle som meg. Og så målet litt krefter, det var supergøy. Så her begynner vi bare med en gang, rett på med første øvelse. Aller først her nå, så har vi 50 meter rygg. Jeg er da i banen nummer 2, altså den som er ikke nærmest, men neste. Du ser meg da i svart badehette der, nummer 2, altså fra venstre. Der er 50 meter rygg, veldig eksplosiv øvelse. Her skal jeg gjøre starten. Her søker som vanlig, så jeg er veldig tidlig oppe på vannet. Men det er fordi jeg har funnet ut at jeg er ikke så god på undervannsfatet som jeg er over vann. Så jeg taper bare på det. Så det er bare å kjøre fullt, helt hele veien. Bra vinning. Veldig likt. Jeg ligger veldig jevnt med den siden av meg. Tidligere påmeldte tida mi var jo 31,4 eller noe sånt. Og jeg knuser jo den tida her. Det går helt supert. Jeg slår inn på 30,2. Og det er jo en dritbra tid i forhold til meg, liksom. Så jeg er storfornøyd. Og neste øvelse her nå, det er 100 meter rygg. Også en veldig øvelse som jeg er veldig glad i. Påmeldte tida mi, husker jeg ikke helt. Jeg var 1,08 etter den da. 1,08 lav. Her søker jeg meg i bane 1, nærmest, svart bade etter. Også, ja, jeg skal gjøre starten igjen da. Her ser jeg at jeg ligger litt lenger under, men det er ikke noen mange meter. Jeg har bare lyst til å prøve egentlig, se hvordan det gikk. Jeg går ut med en ganske bra frekvens her, ser ut som. Veldig gøy. Jeg ser at jeg begynner å få opp farta på den her. Jeg gikk litt ned med veggen, men det retter seg opp, ser du. Jeg satser jo selvfølgelig her på neste gang, og så satser jeg på å få til junior-NM-kravet. Jeg var skrekkelig nærmere den gangen her. Men det er noen tekniske feil som gjør at jeg ikke klarer den gangen her. Det skulle få skje snart nå. Men hittil så ser det bra ut. Fin åpningsfart. Etter at det er litt av, men uvesentlig. Litt lav frekvens på armene. Det går litt vel sakte, og her skulle skje akilles min da. Siste vending. Der. Veldig dårlig vending. Jeg stopper helt opp og boner på veggen og taper masse fart. Jeg må begynne helt på nytt igjen. Men sånn er det. Part of the game. Jeg ble ikke diska. Jeg var borte i veggen og bare dårlig plasspark. Så her begynner jeg å slite litt. Litt i tenner. Men beina mine er helt ferdig etter å starte på nytt. Og dårlig innslag. Men det har alltid vært en ganske bra tid. 1.07.5. Og så var det siste øvelse da. Det var 50 meter fri. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kjøre den, men treneren min overtalte meg. Og det er noe i ettertid, så jeg er sykt glad for at jeg gjorde det. Dette var en øvelse som jeg skulle i teorien kunne gjøre dritbra på, i og med at jeg svømte så fort på 100 fri. 100 frien min ble forresten på 59,17, som også var en veldig bra tid. Men 59,17 på 100 meter, det tilsier at treneren min mente jeg burde klare å se 26-tallet, og ja, jeg bestemte meg noe helt sykt før start. Jeg var sånn skikkelig sånn, ok, det her skal gå, ikke sant? Så jeg varmet av og var så klar, stod liksom bare hypet meg opp da. Og så var det bare å kjøre. Og det var bare å makse helt vilt. Bare alt stemt. Og det stemte også. Det var her vi må... hvis du ser her da, så starter jeg. Og så... Men jeg starter ikke da, men jeg stiller meg på pallen. Der var jeg så klar. Jeg var liksom alt var bare, ikke sant? Her får du starten. Stupet uti, klikket først på vannet, men sånn går det bra, for jeg får bra tak, ikke sant? Jeg bare flyt, puste ingen verdens ting på første 25. Så jeg får beskjed om at 4 tak, og så fikk jeg pust. 1, 2, 3, 4, der kommer jeg pust. Så jeg bare kjører maks inn.
Svømmingen her, det går fort, så det bare, du har ikke noe tid, du må bare kjøre alltid. Så klarer jeg søren meg å slå inn på 26.56, og det en sinnssykt bra tid. For, ja, nei, det bare helt amazing, så jeg dritfornøyd. Det var også bra, og det var en sånn dritbra måte å avslutte alt på, så ja, nei, det var helt fantastisk. Det var egentlig det. Det var hele videoen. Det var fra Trøndersvøm. Sykt gøy stemme, som jeg har sagt. Altså, det her var stort. Det var gøy. Det var bra perset, bra tida også, ja. Så nå frem til neste gang. Neste gang blir sannsynligvis en vlogg fra 3000 meter her i Ranheimshallen. Om ikke veldig lenge. En gang ut i februar. Og hvis ikke det blir noen flere videoer for det, så snakkes vi til det. Så tusen hjertelig takk for at du så på, så ja. Ha det supert liksom. Bare tren bra, spis bra, søv bra. Så blir vi best. Det er bra. Vi snakkes.